Kjære landsmøte, og kjære Jens. Aller først vil jeg bare takke deg. Tusen takk for at du tar klimatrusselen på alvor. Men det ikke det jeg skal bruke tiden min på i dag. Jeg vil at hver og en av dere skal se for dere følgende situasjon. Du nærmer deg avslutningen av videregående. Du russ, og du egentlig ganske fornøyd. Og til høsten skal du begynne å jobbe, som lærling. Men så kommer den knusende beskjeden. Du får ikke noen lærlingplass. Noe som betyr at du ikke får skolegangen din fullført og godkjent. Du står igjen med en følelse av frustrasjon og rastløshet. Samtidig trenger ikke vennene dine som valgte allmennfag å bekymre seg det minste om de får fullført utdanningen sin. Tenk om bare noen av allmennfagelevene skulle fått muligheten til å ta det siste året på videregående. Det ville vært en sensasjon og absolutt ikke akseptert. Allikevel dette situasjonen for mange yrkesfaglige elever i dag. Det heller ingen hemmelighet at læringer i privat sektor spesielt får dårlig oppfølging og veiledning. Etter kunnskapsløftet må lærlinger gjennom 4 delfagprøver, og ikke en stor som vi vant til. For å øke kompetansen blant lærlinger og ansvarspersoner, vil Arbeiderpartiet kreve at lærlinger må bestå disse prøvene, hvis ikke trekkes tilskuddet tilbake. Et problem vi står overfor i dag, at det for få som søker seg til blant annet omsorgsfagslinjer. Hvis utviklingen fortsetter slik den i dag, vil vi innen få år ha et katastrofalt underskudd på kompetent arbeidskraft. Men det noe rart da, at få velger en yrkesretning der de sannsynligvis ikke vil få fullført utdanningen sin? Dette altså ikke bare tiltak som nødvendig for å skaffe alle skoleplass, men det også en nødvendighet for det norske samfunnets fungeringsevne i fremtiden. Derfor, det må anlegges flere læringsplasser, og ikke minst tilrettelagt læringsplasser i dag. Et tiltak som også kan gjøre læringsplasser mer lønnsomt for en bedrift, at bedriftene får et tilskudd når lærlingen har bestått hver av disse delprøvene. Slik belønnes bedriften for å ta inn lærlinger, noe som igjen kan stimulere til et høyere opptak. Lærlinger burde også ha en lovfestet rett på læringsplass etter 2 fullførte år på videregående skole. For 13 år siden, i 94-reformen, ble det vedtatt at alle elever hadde lovfestet rett på videregående opplæring. I den debatten ble de samme argumentene som brukes i dag mot lovfestet rett på læringsplass brukt. Den reformen skaffet mange ungdommer utdanning. Nå det på tide at vi i Arbeiderpartiet gir absolutt alle elever lovfestet rett på fullverdig utdanning. Lærlinger en fremtid. Lærlinger en fremtidsrettet ressurs. Og for både næringslivet og samfunnet generelt, flere lærlingplasser, lovfestet rett til lærlingplass og økt tilskudd til bedrifter som ansetter lærlinger nå. Takk.